en tidlig tur morgen. Her som jeg bor helt sør i landet langs kysten, så var det i natt årets første frostnatt. Så mens jeg la meg til grønn plen i går kveld, så våkna jeg opp i dag til en flott og frostbelagt plen. Så selv vi som bor her sør må nå forberede oss på kuldegrader. Det ble midten av oktober, så nå ble det mye skrabing av frontruta for min del, i hvert fall fremover. Jeg feirer med en tur i dag tidlig, for et par dager siden så åpnet Sommerberg vår første prosettbutikk i Bergen. Og det er utrolig hyggelig å konstatere at Sommerberg er tatt så utrolig godt imot av bergensere. Dette har vært den beste åpningen vi noen gang har hatt av konseptbutikk, rent omsetningsmessig. Kjempemottagelse. Så vi gleder oss til å fortsette å være i Bergen, og håper vi kan finne andre konseptbutikklokaler utenfor sentrum også. Slik at vi kan få de konseptbutikkene som vi ønsker i Bergen, på samme måte som at vi er på utkikk etter konseptbutikklokaler også i enkelte av de andre største byene. Så etter sånne fantastisk uke, så må det jo markeres. Og da er det fint å markere det med en deilig tur en oktobermorgen.